kvinner er ekstremt diskriminerende. De fleste vet at de aller færreste kvinner ønsker å gifte seg med en mann som er lavere enn dem. Det rent statistisk, så det skjer i veldig liten grad. Mm. Men de liker heller ikke å gifte seg med menn som er lavere utdannet enn dem. Ja, det også sant. Og liksom, i de aller sterkeste farger så ser du det i forhold til afroamerikanske kvinner i USA, på grunn av at blant mennesker med afroamerikansk herkomst i USA, så er det en stor diskrepans med hvem som kommer seg til universitetet, mest kvinner som gjør det. Men veldig mange av de ender opp single på grunn av at de finner ikke menn som har tilsvarende utdannelse, de har også forkjærlighet for å gifte seg med andre afroamerikanere, ikke noe galt i det. Mm. Mens man da plutselig har fått en tendens til at heller ikke menn med høyere utdannelse gifter seg, på grunn av at de er da et perfekt seksuelt marked, der de kan være store okser og ligge med masse kvinner, og samtidig få lov til å bevare alle fordelene ved ikke å ta ansvar for sitt eget avkom, ikke sant? Mm. Så de puller på unger på damer, og så sier Tudelu, uten å ta konsekvensene for livene til sitt eget avkom. For meg så er det sånn helt sjokkerende, for avkommet er liksom det mest verdifulle du har. Men hvordan tror du det kommer til å gå i Norge da? Hvordan tror du det kommer til å gå når liksom gledenstrålene rapporterer NRK at nå er det 70% av kvinnene som søkerne på politihøyskolen er nå kvinner, 70% på medisin, 70% på jus, 70% på hurra! Greit. Og hvordan tror du at det kommer til å gå da? Mm. Når disse damene har gått igjennom universitetet, de har vært flinke og fått all utdannelsen de trenger, og så kommer de ut i et marked der det er ganske få menn som har like høy utdannelse som, og de har da en ofte uuttalt, men veldig sterk preferanse for å gifte seg med menn som er på akkurat samme nivå som dem selv. Det er samfunnsmessig svært uklokt hva vi driver på med. Og det bidrar til en del skilsmisser akkurat det aspektet der. Ja, selvfølgelig skal man jo forsøke å endre samfunnets normer og få damer med doktorgrad til å forelske seg i snekkere. Det kan jo skje. Ja, nå er det jo sånn at våre erfaringer med å endre samfunnets moral gjennom å indoktrinere dem og kjøre ting på læreplanen og ha liksom en monokultur, erfaringene er nok ganske begrensede for hvor godt det lykkes. Men sånn som for et land som alt har lav fødselsrate, så er det idioti det vi gjør nå. Det å bare gasse opp, vi kan ikke få nok kvinner. Liksom det er ikke, vi har ikke nådd likestillingen før 100% av alle som er her er kvinner. Ja, men de kvinnene vil jo også gjerne ha duganes, eller hva de oppfatter som duganes menn å gifte seg med. Da. Mm. Så kanskje vi burde utdanne noen av dem også.